er det en stund siden jeg har vlogget. Har rett og slett tatt meg en liten pause. Og vært veldig sliten den høsten her. Så det har vært deilig å ikke tenke på enda flere ting som jeg må få gjort. Men det har vært en produktiv høst. Og nå er det snart jul. Så jeg tenkte at nå som jeg skal drive og sette opp juletre og holde på med julegreier, så kan jeg i hvert fall vlogge litt. Så det var i går jeg styret med å sette opp dette juletreet her. I år har jeg for første gang i livet gått inn for å lage et juletre jeg synes er fint, eller dekorere det fint. Jeg har ønsket meg frosta juletre, og jeg fant et ganske fint et på Clas Ohlson til 1400 faktisk. Jeg har justert litt på grenene, noen går litt opp og noen går litt ned, så de dekker litt over for den stammen der inne. Og da blir det bedre. Det jeg liker med det her er at det er 1,80 også, det er ikke så veldig svært. Det andre jeg har er egentlig for stort. Så, med hvitt juletre så tenkte jeg da lyst tema. Jeg har rød gardiner bak her, som du ser, for jeg hadde tenkt å ha rødt tema i år, men sånn ble det ikke. Så, da blir det sølv og gull på dette juletreet her, og jeg har aldri pyntet et sånt type juletre før, et sånt hvitt juletre. Det er jo en litt sånn egen stil som jeg ser at mange kjører, men jeg har prøvd å kjøpe inn ting som jeg tror kan bli fint. Så da har vi sølvkuler, og noen litt sånn champagnefarger, så har jeg noen gullkuler fra før. De her er også litt gjennomsiktige, jeg tenker det er fint. Jeg har kjøpt litt sånt her. Den er champagnefarget, den er sølv. Noen fugler med fjær tenkte jeg kunne være fint. Bånd! Det ser jeg mange har på juletrærne sine, i hvert fall sånne her type hvite. Så jeg kjøpte sånn perlegirlander og klippet opp. Tenkte at de liksom kunne henge som sånne dråper. Altså, jeg vet ikke, jeg må bare prøve meg fram. Litt glitter har jeg kjøpt, vet ikke helt hvordan jeg skal få til det heller. Og så litt ekstra lys, som jeg faktisk tror blir ganske fint. Jeg må nesten bare prøve meg litt fram. Hvis det blir sånn som det ser ut inni hodet mitt, så blir det ganske fint, altså. Da er båndene på. Ser vi mellom her. Ser ikke fullt så pjusket ut nå. Den lyslenka som jeg viste frem i sted. Det er 9 sånne små, ser ut som et fyrverkeri, som ligger rundt omkring her. I tillegg til de vanlige lysene som sitter i treet. Jeg har jo alltid hatt et sånt tradisjonelt grønt tre, men ja, jeg er mest spent på hva kjæresten min syns om dette. Jeg synes det ble fint, og jeg er veldig glad og veldig lettet over at kjæresten min også likte det. Han sa at han synes det var det fineste juletreet han har sett. Han lyver sikkert litt, men det betyr nok at han i hvert fall liker det. Så nå er jeg veldig, veldig happy. Og så tar det mye mindre plass. Jeg har liten leilighet. Når jeg blir voksen, så vil jeg bo et sted hvor jeg har plass til 2 juletrær. Kanskje 3. Men akkurat nå får det holde med 1. Og det her var litt mindre. Og så kommer jeg fra en familie hvor vi spiser lutefisk på selve julaften, og ribbe første juledag. Pinnekjøtt spiser vi ikke i det hele tatt, men jeg elsker pinnekjøtt. Så jeg føler ikke at jeg ødelegger julestemningen ved å spise dritmye pinnekjøtt i hele desember. Så jeg skal faktisk handle pinnekjøtt i dag og lage det selv for første gang. Det blir spennende, og så skal jeg følge en oppskrift som folk sier er helt prima, hvor du da bruker poteter, mandelpoteter i bånd, i stedet for pinner, og så bruker du ganske mye øl i tillegg til vann. Ferdig utvannet i 14 timer.
en annen ting jeg gjorde for en stund siden, det var å lage en sånn blomsteroppsats. Jeg veldig glad i blomster, men jeg ikke noe flink til å ta vare på dem. Så min drøm har vært å ha en sånn blomsteroppsats som ser litt ekte ut, og som kjempefin, og som bare kan stå. Så jeg la ut en liten snutt på Instagram, og da var det flere som spurte hvordan jeg gjorde det. Så da var jeg veldig glad for at jeg hadde filmet det. Så da legger vi inn den lille filmen her. Det jeg gjorde var at jeg kjøpte først sånn oasis, som man stikker blomstene ned i. Bruker man ekte blomster, så skal den være våt, men med falske blomster, så bare hold den tørr. Jeg brukte en potte, eller vase, som jeg har kjøpt på bare en sånn blomsterforretning. Jeg tror det var Hageland. Og så brukte jeg 11 hvite store roser og 11 små roser fra IKEA. Og det var veldig enkelt, altså, og så digg at den bare kan stå eller settes bort, og så har jeg alltid friske, vakre blomster. Da sier jeg ha det så lenge fra juleheimen, og så høres vi igjen veldig snart. Hyggelig at du var innom kanalen. Bli veldig glad hvis du vil abonnere eller gi videoen en tommel opp. Så ses vi snart.